Ja, må si ha det da. Ha det bra. I tilfelle det blir Ras. Ja, det blir bare så lite beluftig. Må ta en vits nå. Korsingen er alle hvor det står. Eller så kan man passe alt det. Den er bra, da. Det må ikke være for det bra, så du skal sende oss på flytte. Hvis alle sammen samler seg rundt her. Så enkelte år står stille, går litt tilbake. Det er veldig forskjellig. Grunnen til at brene vokser, det er jo snøfall tidligere vintre. Og hver brede har forskjellig reaksjonstid på når tid den snøen faller og når tid du ser at den vokser. Denne breden her er veldig rask, det er ca. 5 år reaksjonstid. Så hvis vi har en veldig snørik vinter, for 5 år siden så ville den ha vokst veldig masse i år. Så det er det. Så man kan liksom rekne litt tilbake og se hvilken vinter eller hvordan det kommer til å bli fremover. Men nå har det jo vært veldig lite snø, så teknologien kommer til å gå mer tilbake. Og andre teorier er som folk sier at det er sånn global oppvarming, men det tror jeg mindre på. Det er større ja, over lengre tid. Det har egentlig alltid vært sånn. Kanskje 20 år siden, 20-30 år siden, så var det... I 1926, så fyrt på det faroen ditt, var ikke det sånn? Skal vi si noe? I 1926, det var på fyrt på det, så fyrt på det. 1920, Ja, det var flere skilt nedover. Det har jo vært helt nede i dalen her. Så har den rett seg tilbake. Det er jo rester av istida. Den har jo alle daler, alt det er gravd ut av brea, jordene og alt. Hvor langt opp er jordet her? Jeg vet ikke spesielt til gruppa mi her at vi står her på siden, så ser du det ligger forholdsvis fersk is. Det her raset går som regel ned her på sidene. Og oppe i toppen der så ser du at alt isen ligger over her. Den må jo følge til å komme ned hvis breen vokser. Så på sommerene så er det gjerne litt mer ras enn på vintertid, mer bevegelse i. Så når vi står på det punktet her, så er det ofte dette store blokker treffer Frode Søren fra Nærmere at hvis de har radio, så koordinere der sånn at vi får ordne det på en felles gruppebilde. Når vi treffer isblokker inn i silde i fjellet, og da er det at isen spruter utover og kan kjenne Vi er faktisk avskrevne. Det var en gøy å gå det jo.
Du ser vel også. Ja, på bødesøkning. Ja, det blir enkelt da. Så kan jeg ta. Luren skal vi ikke kjøtte penger si. Ikke sant, Marie? Sånn som ungene gjør det. Er du med de? Ja, det är så här att det är väldigt teknikalt. Hei, Marit. Ja. Det är så här, det är nog känns att räkna. Jag tror det här är räkligt så varmt. Kan trykke på den. Du kan inte trycka på det. Ja, ja. Gikk ned for tidlig. Det gick ner för tidligt. Upp igen. Kan vi bara knyta oss ut av, eller? Ja. Det var du sist, husk det. Vi kommer fram om det.